Hei, jeg heter Sheila, og denne videoen ble generert gjennom kunstig intelligens. Å flytte kan være stressende, men det trenger det ikke å være. Med Crowdys AI-drevne chatbots kan du effektivisere hele flytteprosessen, fra raske pristilbud og tjenestebestillinger til påminnelser og personlige tilbud. Tilgjengelighet 24/7 gir støtte og bestilling når som helst, dag eller natt. Umiddelbar respons, fremskynd bestillinger med øyeblikkelige svar på forespørsler, og reduser risikoen for tapte muligheter. Effektivitet, automatiser datainnsamling, prosesser bestillinger og kategoriser forespørsler for å minimere arbeidsbelastningen for de ansatte. Muligheter for mersalg, tilby tilleggstjenester som pakking, forsikring og demontering av møbler, og øk inntektene dine. Begynn å jobbe smartere, ikke hardere. La AI-chatbots hjelpe deg med å redusere kostnader, øke konverteringer og forbedre kundetilfredsheten. Klar til å flytte virksomheten din fremover? Kontakt Crowdy AI.